Og gullet mitt. Jeg har fått leid ut rommet til bestis. Til hvem da? Grossisten. Åh, hjem, kjære hjem. Nei, hei, guttbutten. Takk for sist. Nei, vi må se å komme ut på fotballbanen, vet du. Nei, hei på deg. Hvor er skallen da? Barn vår, du som er i Himalaya, gi oss en mor som ikke er dum som et brød, og sørg for at grossisten forlater oss. Greit. Jeg gjorde jo bare for å få leiebordet. Leieboere? Ja, pappa! Pappa, vi er slitne! Ja, dette her, det er tuppene mine, det er mye fina. Hi, I am Tove Gunn. And I'm Jeanette Marie. Hi, I'm Jane. Jane? Akkurat som dama til Tarzan. Og da har de eget orkester. Hva er det dere heter for noe? Divanen. Kunne ikke Jane være korist? Kom igjen, kom. Så dere trenger noe rødt i midten der, liksom. Jeg kan ikke dere synge litt? Må vi? Jo, kom igjen. Ok, da. Ja. Jeg fikser ikke amatører. Janne, det hørtes ut som Sissel Kyrkjebø. Kyrkjebø, takk skal du ha. Vi kan godt ta den i en annen tonart, altså. Vi har ikke tid, tenk, for vi skal på årets mega hyperreiveball. Morten H. Stopp it on my body, skjelver. Kommer Morten H. dit? Ja, men sorry for deg, så foretrekker han blonde jente, for det står i magazines. Du, tror du Morten H. liker brown eller black eyeshadow? Han bruker ikke eyeshadow, han da. Hei, har du tenkt det, Anna? Jeg skal bleke håret mitt. Jesus Christ, if Morten H. sees us together med dama til Tarzan, så mister han helt respekten for vars. But who says we has to ta med oss dama til Tarzan? Ok. Har du lyst til å låne neglelakken min? Den neglelakken? Take two! Hvem er det som har sølet med den neglelakken her? Jane! Ja, den flekken skal være borte før jeg kommer tilbake. Jeg hadde da tuffet min madame når jeg stikker på Ikea og skaffer oss en seng. Ja, enkel seng. Å, er det såpass, ja? Ja, da, ha det, tuffet. Vi kan hjelpe deg, Vijayn. Har du treffet en kjendis noen gang, du eller Jane? Det er bare to stykker. Jeg har hatt Johan Koss her. Og så har jeg vært ute og spist med kronprins Håkon. Vet du hva? Jeg har danset tango med Johnny Depp, ja. Du, den lipstikken der, den kledde du. Ass! Jane, whoops! Se litt for sterk varme. Whoops! Kan jo ikke gå sånn. Så flaks at vi kan, da. Take two! Whee! Ha det! Kjære Morten H., takk og farvel. Det ble ikke Janes raveparty kveld. Ønsk deg av hjertets lyst hva du vil, men tiden er knapp, så vær rask, er du snill.